I denne videoen skal vi ha hovedfokus på arterieforsyningen til underekstremiteten, og da spesielt arteria femoralis, i denne del 1-videoen. Del 2 vil fokusere på andre arterier. Denne videoen den er todelt. Vi skal først se på arteria femoralis og dens grener, og så skal vi se på noen spørsmål relatert til dette. Da har vi her høyre underekstremitet, og arteria femoralis den finner vi her, nedenfor ligamentum inguinale. Men arteria femoralis det er egentlig en forlengelse av arteria iliaca externa, som vi ser her, som igjen er en gren fra arteria iliaca communis, som vi ser her. Så det starter med aorta abdominis, som deler seg i to, og blir til arteria iliaca communis dextra og sinistra, dextra i dette tilfellet, som igjen deler seg inn en arteria iliaca externa, som vi ser her, og interna, som vi ser her. Arteria iliaca externa den går gjennom lacuna vossorum, under ligamentum inguinale, og blir med en gang den har passert ligamentum inguinale til arteria femoralis. Så arteria femoralis den avgir en veldig stor gen, arteria profunda femoris, som er den arterien som hovedsakelig forsyner låret. Og arteria profunda femoris den avgir igjen to grener, arteria circumflexa femoris medialis, som vi ser her, og arteria circumflexa femoris lateralis her. Arteria circumflexa femoris medialis det er den som forsyner selve hofteleddet, men også caput og colum femoris. Arteria circumflexa femoris lateralis den bidrar også til dette, forsyning av hofteleddet, men den avgir en gren som da går ned i kneleddet og anastomoserer med de genikulære arteriene for blodforsyningen i kneleddet. Så igjen, arteria iliaca externa, den blir til arteria femoralis etter å ha passert ligamentum inguinale, avgir arteria profunda femoris, som igjen avgir arteria circumflexa medialis, forsyner hofteleddet, caput og colum femoris, arteria circumflexa lateralis, forsyner hofteleddet, men avgir en gren som anastomiserer med genikulære arterier i kneleddet. En annen ting er at arteria profunda femoris den avgir perforerende arterier, som er det som på en måte forsyner selve musklene. Ok, men da kan vi gå gjennom arteria femoralis. Arteria femoralis den går gjennom adduktorkanalen, som også kalles canalis adductorius. Og dette er en kanal, en muskulær kanal, som strekker seg fra trigonum femoris til hiatus adductorius, som vi ser her. Og hiatus adductorius er et adduktorhull, som et hull vi finner i adductor magnus, som vi ser her. Og trigonum femoris det er en trekant, den femorale trekanten, som avgrenses medialt av musculus adductor longus og lateralt av musculus sartorius. Superiort så er det ligamentum inguinale som avgrenser den. Så igjen, arteria femoralis den går gjennom adductorkanalen og så gjennom hiatus adductorius, for så å komme på baksiden av leggen. Ok, så når arteria femoralis har kommet til baksiden, så blir den til arteria popliteea i fossa popliteea. Og arteria popliteea, den gir av fem genikulære arterier, som har som formål å forsyne selve kneleddet, og det er et sånt nettverk som da anastomoserer med også for eksempel arteria profunda femoris sin gren. Uansett, så er det slik at arteria popliteea deler seg i to. Arteria tibialis posterior og arteria tibialis anterior. Vi kan starte med å se litt på arteria tibialis posterior. Og arteria tibialis posterior, den girer først en gren som heter arteria fibularis. Og arteria fibularis, den forsyner lateralsiden av leggen gjennom da såkalte perforerende arterier, små arterier. Og
det omfatter jo musculus fibularis longus og brevis, som vi finner på lateralsiden av leggen. Da ser vi arteria tibialis posterior her, og den går gjennom flexor retinaculum, gjennom tarsaltunnelen, og kommer seg på plantaroverflaten av foten, som er denne overflaten her. Og den deler seg i to, så den blir til arteria plantaris medialis, som er en litt mindre gren, mens arteria plantaris lateralis er en del større. Og arteria plantaris lateralis, den forsyner lateralsiden, men den blir til arcus plantaris profundus, som vi ser her. I første omgang så er det arteria metatarsalis plantaris, arteria digitalis plantaris communis og arteria digitalis plantaris propria. Så igjen arteria metatarsalis plantaris, og så arteria digitalis plantaris communis, og så arteria digitalis plantaris propria. Da kan vi bevege oss mot fremre siden av leggen. Og da ser vi at arteria tibialis anterior her, den har gått gjennom membrana interossi, som da ligger mellom både tibia og fibula. Og det er slik at den gir av en del grener med en gang den har kommet til selve dorsale overflaten av foten, som vi ser her, så vil den blir kalt arteria dorsalis pedis. Arteria dorsalis pedis, den avgir to grener, arteria tarsalis lateralis og arteria arcuata. Arteria arcuata, den forgrener seg til arteria metatarsalis dorsalis, som videre blir til arteria digitalis dorsalis pedis. Så arteria arcuata, arteria metatarsalis dorsalis og arteria digitalis dorsalis. Det er verdt å nevne at selve arteria arcuata og arteria plantaris profundus, som er den nedre buen som vi så på i stad, de anastomoserer gjennom perforerende arterier imellom. Så kort oppsummert så er det slik at arteria iliaca externa, den blir til arteria femoralis under, etter å ha passert ligamentum inguinale, gir av en tykk stamme som heter arteria profunda femoris, som forsyner låret og avgir to grener, arteria circumflexa femoris medialis og lateralis. Arteria femoralis fortsetter i adduktorkanalen, går gjennom hiatus adductorius, kommer på baksiden og blir til arteria popliteea, som gir av genikulære arterier, som da er viktig for forsyningen av kneet. Arteria popliteea, den deler seg inn i to terminale grener, arteria tibialis posterior og arteria tibialis anterior. Arteria tibialis posterior, den forsyner selve baksiden av leggen, men den avgir også en arteria fibularis, som forsyner lateraldelen av leggen. Arteria tibialis posterior, den går ned til plantaroverflaten og deler seg inn i en arteria plantaris medialis lateralis, også en arcus plantaris profundus fra arteria plantaris lateralis. Arteria tibialis anterior, den går på framsiden og forsyner ventrale muskelgruppen. Når den når den dorsale overflaten, så blir den til arteria dorsalis pedis, som avgir arteria tarsalis lateralis og arteria arcuata, som da gir av grener til falangene og metatarsene for forsyningen av dem. Da har jeg fire spørsmål i forhold til det jeg har gjennomgått. Jeg kunne gjerne spurt flere. Ok, hvilken arterie er hovedansvarlig for blodforsyningen i låret? Jo, det er arteria profunda femoris, som springer ut fra arteria femoralis, og den forsyner da disse musklene gjennom perforerende arterier.
Hvilken arterie forsyner caput og colum femoris? I utgangspunktet så er det hovedsakelig arteria circumflexa femoris medialis fra arteria profunda femoris. Ja, hvilken arterie avgir genikulære arterier? Da tenker jeg på de arteriene vi finner i kneet, og det er arteria popliteae. Hva er de terminale grenene av arteria popliteae? Jo, det er arteria tibialis posterior og anterior. Takk for meg.